Her er det bare å krype under. Vi har litt denne, men vi er ikke med. Thank you.
Thank you.
på, eller? Ja, det ser jeg. Nå spiller vi med 4-2-1. 4-2-3, ja. 4-2-3-1. Så i stedet for dypere offensivt. Ja. Skyt da. Det er også høyt. Det har vært et par andre på. Det første. Ja, ja, absolutt. Målet er veldig bra. Var det også en hvorfor han... Hva var det han blåste på? I angrepet keeper, eller? På den da, Petter? Ja. Jeg tror han ble offside. Det kan du ikke være. Det er riktig. Her gjør han! Nå da! Nå var det som skjedde på straffa. Hens, tror jeg. Hens? Så du den, ja? Thomas sier han ble dyttet, men... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å se det. Så jeg bare kan det. Det var ikke feil. Det ble gjort. Den var... Det var faktisk ikke. Og så burde jo kippen der, så var det ute på veien av Alf. Rasker jeg jo. Han har overstemmer seg. Ja, det er sant. Men det er virkelig bra. Det låter han med forslaget. Sil. Det er en stor liten hvordan... Jeg skjønner litt hvordan forholdet kan ha klart å vinne mye av Matti. For det var 12 år. Så Thomas går av. Bra ut av nå. Det var ganske fint også, ja. Talmen er lenger. Talmen er lenger. Eller så er det bra. Dumper, og så skyter du. Der da! Ja! Offside der, nei! Offside på den også? Jeg tror det var riktig. Jeg så bare annet, men da ble det kultet. Ålesund skåret rett før. Jeg tror omgangen var nesten ferdig. Stabik ledet 2-1 av Eiken. Men Ålesund var klart best. Og det var det, ja. Men, altså, Stabik hadde vel 5-0 kultetballer på banen på slutten. Når de skulle inn i eventuelle ekstravaner der. Og så spilte alle de beste med. Fra 0-1, var det sånn. Ja, men de måtte både han der Aga og... Hva er det, landslagssamling? Ja, nei, Aga og han... Hva heter han? Han... Klen ble skadet, faen, måtte ut. Så de hadde alle på plass. Som de kunne ha? Jeg tror de hadde det, altså. Vi har jo mistet noen gode, så... Ja, det har de også. Men jeg synes også, Stabæk liksom hadde ikke noen spill, og det de hadde, så slo det egentlig bare langt. Men han har Berg spilt det fra start. Ja, han har gjort den som... Hva er det? Han har gjort det mye, da. Og...
Harberg og Grønnøyden og ringer til fra start, og så kom han... Der heter han Askelsen. Nei, det er han... Lassen. Lassen og han andre. Nå går på. Han andre spissen. Erik, han leker jo inn. Ja, de to kom inn. Nei, nå slår ikke den dit. Nei, nå slår den. Henna. Skadet kne, og bare når det har vært mye ute og sånn, så kan det være lastende for kneet. Så spurte han om det selv. Det var ingenting. Hold igjen nå, Jota. Ja, jeg også var vel på Trillo. Han blåser ikke opp sånn noen ting, med mindre det står på innre feltet. Bra. Det er bra. Herlig pressning. Sett seg. Sett nå. Jaha, bra! Jasper til Elliot til Alf, det har gjort. Vi er veldig flinke av Elliot her. Ja, Elliot har jo vist seg som litt mer passningsspillere her nå. Så per rett i kameraet. Jeg avser det også. Den tar han. Tagbar, men det vanskelig. Det dupper. Nei, det blir ikke som om man... Også er det igjen. Nei, kom igjen da. Oi! Spiller han jo bakom. Oi, oi!
Ja, han dommer, ja. Han blåser jo på ingen andre som er oppe her, og så tar han lille på en måte. Hva er stillingen som er 4-2? Burde og kunne ha vært mer. Men sånn er det bare. Sorry. Kristoffer. Thank you.
Bravo! Bravo!
masse på offside.
Ja, det er det.